Joakim Nilsen, best kjent som Jokke, ble bare 36 år gammel. Han døde i 2000, men får stadig flere tilhengere. Sangene hans har inspirert, trøstet og berørt så å si alle følelser et menneske kan kjenne på kroppen. Vi lever av øl og sprit og tro, og gamle historier som alle har hørt fra før. Og vi er gutta som har opplevd alt som vi trenger. Ikke oppleve mer, vi har vært verden rundt dem i si. Kjøben og London, det finnes ingen ting som ikke vi har prøvd som vi sitter her. I 2014 ville Jokke fylt 50 år, og det skal selvsagt markeres for hele landet da. Men i god Jokke-ånd så skal de mest hardbarka fansen få starte festen på forskudd, egentlig nå. Velkommen til oss, Maja-Irene, Håkon og Anders. Dere to har reist landet rundt, mer eller mindre, for å samle materialet som skal i en magisk, nærmest samleboks, har jeg skjønt. Hva er det som skal være oppe i denne boksen? Vi jobber jo enda med å samle inn materiale, og vi oppfordrer jo også fansen til å sende inn enda mer. Det som skal oppi der, det er jo lyd selvfølgelig, musikkopptak, utgitte ting, kassetter vi har funnet i bæreposer på loft og i kjellere selv også. Ja. Og så, altså vi er jo i prosess ennå da, men så må vi jo jobbe med innholdet og redigering. Og så skal det et hefte inn der, DVD skal inn der. Det høres ut som en ordentlig snadderboks for fansen. Hva har dere funnet allerede? Altså, vi har jo funnet opptak fra han var ung, der han sitter og spiller alene, og noen bra sanger, så han 12 år og sånt. Fra 12 års alder? 12-13 rundt der. Som da også skal være oppi denne boksen? Ja. Anders, du kjente jo Joakim, som Jokke jo egentlig het. Aller først, hvorfor tror du han har blitt så stor og viktig person i norsk musikk? Det er alltid sånn at når man avbryter et livsverk og et kunstnerverk som jo skjedde med Joakim, så er det hele tiden mulig å se hele, hva skal jeg si, mannen og verket som ett. Og det er klart at, og all oppmerksomheten det ga dette at han døde på den måten han gjorde, har liksom bidratt til interessen. Men så er det jo også, altså, fordi han lagde en type sanger, og fordi han var med blant den gruppen med band og musikere, sammen med Håkon og Maja-Irene, som fornyet norsk rock, og lagde en ny giv i norsk rock, hvor han ble en veldig sentral figur, som gjør at altså, veldig mange av de som lager musikk i dag har henvender seg til han, eller har utgangspunkt i hans måte å lage musikk på, tenke på, skrive tekster på. Ja. Ja, når jeg tenker på Jokke-musikk, så tenker jeg veldig, altså han skrev jo veldig sånn i jeg-form. Så jeg på en måte opplevde det som litt sånn selvbiografisk, de låtene han lagde. Dere tre kjente han jo alle personlig. Du, Maren, til og med var kjæresten hans. Var dette selvbiografiske låter? Tekstene hans, det er selvopplevde, eller folk han kjente, eller altså det er... Det er ikke sånn at han har prøvd å forestille seg hvordan den virkeligheten han synger om er. Det er erfart. Men jeg vil ikke si at alt er selvbiografisk. Det blir feil, for det er diktning. Det synes jeg egentlig er ganske viktig. Men jo, man kan jo kjenne han igjen. Man kan kjenne igjen fragmenter av forskjellige episoder jeg har vært med på. Og kan gjenkjenne sånn. Men det behøver ikke være én historie, selv om det høres ut som én historie. Jeg har opplevd dette i går, liksom. Det er jo en kunst. Inspirert av sannheten og virkeligheten. I høyeste grad inspirert av sannheten. Ja. Og det lurer man jo på med en mann som Jokke. Var det noen forskjell på hvem Jokke var og hvem Joakim var, hvis dere skjønner hva jeg mener? Altså privatpersonen og artisten. Altså, hva sier du, Håkon? Hvordan oppfattet du han? Han var seg selv på scenen. Altså personen Joakim. Den hadde han med ut på scenen. Figuren
tegneseriefiguren Jokke en annen person, men han var jo Joakim. Ja, hvordan, privat, hvordan er den tegneseriefiguren annerledes, føler du? Det var jo tegneserien som fulgte med platene. Og den er forholdsvis annerledes enn... Myten, kan du kanskje si. Myten, Jokke. Det er jo Kristoffer Nilsen, broren, tegneserietegneren, som lagde coverne, og tegneseriene har jo... er jo skyld i mye av myten, da. Ja, men hva er denne myten, da? Fordi... Jeg synes jo det Myten er liksom mye enklere. Det er en del av hvordan Joakim var, det må man jo kunne si. Men det var jo på en måte trekk ved Joakim som alle rundt ham fleipa med, og som han bygde litt opp selv, og som da selvfølgelig storebroren gjorde til en sånn klisjé eller karikatur. Så var det mange andre ting ved Joakim som ikke alltid kommer fram i den myten. Altså han var, jeg tenker han var en veldig skarp fyr. Han var... veldig treffsikker i replikken. Han fulgte veldig, ganske godt med på, i aviser og i det hele tatt, og hadde alltid liksom, kommentarer til det. Og han var en veldig morsom fyr. Det går jo frem av tekstene, men altså, jeg tenker av og til kan jeg savne det litt i det bildet han, at han var faktisk en fyr som du lo mye sammen med. Vil du si at han var myten bare mye mer? Ja, eller du kan si at myten var den myten som er litt usikker på akkurat hva som kan begrense myten, men det var en liten del av han. Ja. Og en litt forenklet del, men han var et som oss alle, han var et sammensatt menneske med mange flere sider enn akkurat det. Vi har vært innom det. Han, både Jokke og hans musikk lever så absolutt fremdeles for flere og flere fans. Om 50 år igjen, tror du at Jokke og hans musikk fremdeles vil være aktuell? Jeg vet ikke. Jeg regner ikke med å være her om 50 år. Det blir jo gjetning, men vil dette her overleve i mange generasjoner, tror du? Ja, vanskelig å si. Du kan gå 50 år tilbake og se at det var jo på den tiden Beatles og Stones, ja. og Stones har 50-årsjubileum akkurat nå, så jeg vil si at sjansene er gode. Altså, musikk dør ikke ut på den tiden. Jeg vil tro at det representerer at den musikken representerer en tid og et lydbilde og en kultur som antagelig fortsatt da vil være interessant og fortsatt verve nye fans. Og helt til slutt, apropos fansen, dere er fremdeles på jakt etter Jokke-gull. Hvis noen sitter og ser på nå og har noe i kjeller eller loft, hvordan får de tak i dere? Vi opprettet et nettsted for et par dager siden som heter jokkesrariteter.com. Hvis man går inn der, så finner man noen adresser og sånn. Da kan man sende inn, så gir vi fullt amnesti til alle mulige ulovlige opptak. Ja. Så bra, det liker vi. Kanskje kommer det med på platen. Hvis ikke, så er det jo sånn som sagt, vi samarbeider med Nasjonalbiblioteket, og så blir materialet blir arkivert. Dette gleder vi oss veldig til, og når dette produktet blir klart, så må dere komme igjen og vise det frem. Tusen takk for at dere kom til Ettermiddagen.